Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med meg. Det ikke en episode. Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny preview her med meg i dag. Jeg tenkte at jeg ville vise dere hva som kom i den nye stashpakka som kom på tirsdag. Da var det klesvaskedag som kom til spillet vårt. Det var da den 13. stashpakka vi har fått hittil i spillet. Så jeg har da satt sammen på en veldig stor tomt, så jeg har satt sammen alt det vi fikk. Og jeg gleder meg nå veldig til å vise dere det her. Så som vi da ser her, så har vi da fått med veldig mye forskjellig. Vi har fått veldig mye dekorartikler, og i tillegg til kleslinjer som vi da kan tørke klærne med. Sofaer, stoler, bord, blomster, ja, you name it. Altså, vi har fått veldig mye på den pakka her. Og selvfølgelig så har vi da fått vaskemaskiner. Så jeg vil da gjennomgå med dere del for del av hva vi har fått her. Så det første vi har da lagt til her, det er da et lite bord med en blomstoppsats på. Og da, som dere da ser, så kommer den da i 9 forskjellige farger. Her er jo den pyntetingen som jeg snakket om i trailer-reviewen, om at jeg var litt grann sånn spent på. Jeg husker ikke helt eksakt hva slags ord jeg brukte, men de var ekstremt store. Jeg hadde ikke sett om at de skulle være så store, men det som er så fint nå er jo at vi kan for eksempel da bare, oi nei, det kan vi ikke. Det er litt greit å vite at vi da ikke kan gjøre det på den måten der. Flammene og vannet i den her følger ikke med når du da skal det med. Jeg håper de endrer det etter hvert, og at vi da kan gjøre det. Her er jo den blomsteromsatsen som jeg likte veldig godt, og den kommer da i 8 ulike recolors. Og jeg hadde jo veldig rett når jeg snakket om den oppsatsen her. Konglene kommer dessverre i en trio, så det er ikke mulig å ta de fra hverandre dessverre. Men den kommer i mange forskjellige farger, og det likte jeg egentlig veldig godt, for da kan du få forskjellige uttrykk på den her. Noe jeg synes var egentlig veldig kult er jo de klesnumrene her, og det jeg har sett på Twitter er at de kan faktisk ryke, og det synes jeg faktisk var veldig kult. Det går litt på det at det er veldig virkelighetsnært, for i virkeligheten også så kan da klesnorer ryke hvis du har for mye klær på snora. Og så er det jo da en sånn der pyntegjenstander, hvor du da kan ha vaskemiddel. Det kom veldig mange forskjellige recolors på de bordene her, og jeg tenkte jeg skulle vise dere med stoler rundt hvor mange vi da kan få av dem. Så som dere ser så kan vi da få 6 stoler rundt, og likevel så er det da god plass til det du eventuelt vil ha på bordet her. Videre så kom det veldig mange forskjellige kommoder og benker, og jeg likte veldig godt de ulike kommodene og benkene. Jeg synes de har veldig mange forskjellige stiler, som da passer til veldig mye. Går vi videre bakover her, så ser vi jo da de andre hyllene som kom med, og de passer jo veldig godt til da, for eksempel vaskerom eller bad. Så kom det jo 2 ulike stoler. De stolene her er jeg ærlig talt litt usikker på om jeg noen gang kommer til å bruke, og jeg kommer i hvert fall ikke til å bruke det inne, men muligens kanskje til en veranda. Og samme gjelder da med de stolene her. De er jo sånne typiske verandastoler. Den samme tankegangen har jeg også med de sofaene her. Jeg kommer ikke til å bruke det inne, men muligens da ute på en veranda. Vi fikk også noen nye salongbord. Og de kommer da i veldig mange forskjellige farger, og de rommer litt størrelse, og det liker jeg egentlig veldig godt med de her. For å få hengt opp klærne, eller i hvert fall sånn at det ser ut som at det er hengt opp klær, så fikk vi da noen nye skap. Og de skapene som kommer her, de synes jeg egentlig var veldig stilige. Hvis jeg bare kan få lov til å vise dere en kjapp ting her, så synes jeg det egentlig var veldig kult at vi hadde lagt til. For eksempel hvis du da setter den der, så kan du da velge hvor du vil ha den. Samme gjelder da med den, men den kan du ikke ha inni der, men du kan ha den der eller oppå skapet. Eller du kan for eksempel ha en plante inni der, hvis du vil ha det. Det kom noen nye ottomans, og jeg er ikke helt overbevist på de her. Ja, muligens kanskje at de vil være fine på en veranda, men jeg ser ikke helt når jeg eventuelt vil bruke dem. Anna enn da for eksempel veranda. Og jeg sliter litt med å se forskjellen på dem, for de var veldig like oventil. Jeg ser at det er små forskjeller, men
De var veldig like likevel, og når de tillegg er såpass lave, de blenda litt inn i hverandre, er min herlige mening om det. Det kom jo også to nye vasker, og jeg synes det egentlig var veldig kule, og det passer veldig godt inn til da, for eksempel vaskerom. Og det jeg også liker veldig godt med det, er at du får den litt rustikke stilen, men du kan også få for eksempel sånn som den her, ser du er litt mer slitt, mens de du ser bak her er litt mer penere og ikke så rustete som da den i den fargen her. Det kom også noen nye pynteting. Da har vi de her, som da kommer i fem forskjellige farger. Ulempa med den her er at den er veldig stor, men du kan for eksempel skalere den ned som du selv ønsker. De nye kurvene som kom synes jeg egentlig var veldig søte. Jeg liker hvordan de har balansert de oppå hverandre, som man for eksempel ville da gjort i virkeligheten. De baljene her er jo sånne som småbarna kan leke i. Og så synes jeg det er kult at de har tatt forskjellige farger på de her. For å få kunne vaske klær, så må du dessverre ha en vaskekurv. Og da har det da kommet med tre ulike typer. Og det kommer også i mange forskjellige farger, så du har litt forskjellig å gå på. Det som er litt ulempen her, er at jeg har sett på Twitter at folk klager på at den kurven fra basespillet ikke kan brukes. Kurven jeg snakker om er da den her fra basespillet. Så jeg håper at det er noe de endrer i en kommende oppdatering, om at du også da kan bruke den for eksempel. Det kom også noen veldig svære tepper, og skal jeg være helt ærlig, jeg skjønner ikke den fascinasjonen her med tre tepper. Jeg har aldri sett det i hverken virkeligheten eller i interiørbilder, så har jeg sett at det har blitt brukt tre tepper oppover hverandre sånn. For det har jeg også sett at de har gjort i den småbarnspakka som kom nå i høst, så kom de da med det teppet her. For det første, jeg synes det er veldig stort, og for det andre, jeg ser virkelig ikke vipsen. Men det kommer jo også noen andre tepper som ikke er like store. Så du har da også teppene her i enkel form, sånn at du da ikke trenger å ha det liggende oppover hverandre. Og det synes jeg var veldig fint gjort av de. For det er ofte, for eksempel hvis jeg liker det teppet her, og da må jeg ha resten fordi de ikke har lagt til enkelt tepper. Så er det også veldig mye forskjellige artikler som du kan ha på veggen. Og som du ser her så er det veldig mye forskjellige farger du kan velge mellom på deg. Vi har da fire med kost og sopebrett. Og så har vi åtte stykker med den hylle her. Og jeg synes den var veldig fin, den hylle her. Og jeg likte også at jeg har på en måte lagt til den detaljen under her med da tomme hengere. Det synes jeg egentlig var litt stilig. Og selv om jeg klagde litt i reviewen at den her ikke var for seg selv, så likte jeg fortsatt den hylle her også veldig godt. Og den kom også i åtte forskjellige farger, så du har litt forskjellig å gå på her. Det kom med noen sånne vaskebrett som du kan henge opp på veggen, og de kom da i to forskjellige farger. Jeg har ikke helt fått testet gameplayen enda, så jeg vet ikke helt om du kan bruke de i den balja der, eller om det bare da er pynt. Selv om jeg har klaget litt på at jeg har savnet flere håndklåholdere, så kom det jo da seks nye håndklåholdere, som jeg ser på meg at jeg kan bruke i noen av byggene mine fremover. Det kom også seks forskjellige strykebrett som du kan henge opp på veggen. Jeg likte også veldig godt de her urte... Jeg vet fortsatt ikke helt hva det heter, men man bare ser... Pynteurtehenger, de synes jeg var veldig fine, og de er veldig dekorative, og jeg kan se på meg at de kan brukes i for eksempel et kjøkken. De kransene her, de var veldig søte, og gang er nok noe jeg ser på meg at jeg kommer til å bruke de her mest i. Videre så kom det da seks forskjellige sånne multi-håndkleholder og vaskebrett og strykebrett. Og de var egentlig veldig søte alle sammen her. Jeg elsker de fire forskjellige lampene her, og de kommer jeg til å bruke hele tiden. Det kom også to forskjellige dører som kommer i flere forskjellige farger. Og du kan da skape forskjellige stiler om du da vil ha det litt mer fargerikt eller litt mer klassisk. De forskjellige dørene her er jo veldig like, men forskjellen er at de dørene her, de har... På utsida så har de da en sånn persienne på døra. Det har ikke den andre. De vinduene her likte jeg veldig godt. Jeg fikk dessverre ikke plass til alle sammen. Da måtte jeg da bare ta to av dem.
For det var utrolig mange farger, og de tar litt plass dessverre. Så jeg fikk dessverre ikke inn alle sammen. Men som dere da ser her, så er det da flere forskjellige farger som du da kan ha den i. Jeg kan vise fort her de ulike fargene. Da har vi da blå, treverk, hvit, grå, svart, treverk i lys, grå treverk og litt mer brunere treverk. Sist, men ikke minst, så har vi jo da vaskemaskinene, og de kommer da i mange forskjellige farger, og det likte jeg veldig godt, at vi da har lagt inn både dusefarger og litt sterkere farger, litt trendfarger, og ja, altså det er noe for enhver smak her. Og det er da vaskemaskin, og det er tørketrommel, og de kommer da i like mange farger og varianter. Noe jeg synes var egentlig veldig stilig er at du har også en som står avlang. Du kan da velge tørketrommelen og da sette den opp på vaskemaskinen. Og det synes jeg egentlig var veldig snedig at de har lagt i, for da får du spillet litt mer virkelighetsnært. Og for eksempel da de her, de kan jeg da velge å ta ned hvis jeg vil det. Vaskemaskinene, de finner du under apparater og under diverse. Så her ser du da at da har du da tre forskjellige maskiner. Så det var egentlig det fra byggemodus. Og det kom 69 nye objekter, så det er veldig mye som kom i den pakka her. Så det neste jeg da vil vise er hva som kom i Kaas, for det kommer jo også litt nytt der. Hvis vi da begynner med barnet vårt her, så har han da fått en ny topp som kom i veldig mange forskjellige farger. Den samme toppen kommer i jenteversjon. Men jenter er såpass heldige at de har også fått en ekstra kjole. Den kommer da i mange ulike farger. Min favoritt er egentlig den her. Jeg er veldig glad i den grønnblå fargen der. En annen favoritt er jo også den gule her. Til menn så kom det en ny bukse som igjen kommer i veldig mange forskjellige farger og mønstre. Du har da ensfarget bukser, eller så har du da mønstret bukser. Toppen som kom med den pakka her kommer også i mange ulike farger. Og igjen, også både ensfarget og mønstret. Og det jeg egentlig likte litt med hvertfall den toppen her, er at du kan tydelig se at toppen er litt møkkete. Men du får også for eksempel da helt rene plagg. Topp nummer to som kom til menn er den her. Og den også kommer i mange forskjellige farger, mønstre og ja, du må nesten bare se på de her, for de er så utrolig kule alle sammen. Og jeg tror nok at det her er min nye favoritt på herreklær. Som en tredje topp til menn, så kom da, den er veldig lik som den foregående, men med litt kortere armer og med V-hals. Så vi fikk da fem nye topper, og de kommer i veldig mange forskjellige farger. Den ene toppen her kommer da med sånn mønster rundt. Og den kommer også da uten. Topp nummer tre her, den synes jeg var litt kul på grunn av at den er sånn asymmetrisk. Det skapte litt variasjon på plagget. Og igjen så kommer den i veldig mange forskjellige farger. Den siste toppen som kom er den magetoppen her. Og den synes jeg kanskje passer veldig godt til for eksempel en tenåring. Og den kommer også da med mønster på. Et annet eksempel kan jo være hvis du skal spille med noen som skal være litt hipp. Så kan mye av det som kom i den pakka her komme til god hjelp for deg. Det kom en ny bukse til damene i Kaas. Og igjen, mange forskjellige farger. Du kan få da både litt sånn mer sånn olabukse preg på, eller litt mer sånn fargesprekt. Til sist så kom det også to par nye sko til dame. Da har vi da de lange støvlettene her. Og de var egentlig veldig fine alle sammen her, synes jeg. Du kan skape mange forskjellige stiler med de forskjellige fargene her. Det kom også noen nye sånne sandaler, og de synes jeg var veldig fine, og jeg kan faktisk senke meg de sandalene her selv. Og jeg likte veldig godt den her. Det er nok en av mine favoritter hvis jeg da skal ha annet enn da svart. Ellers så er jo også beige en sikker vinner på sånne sko.
Det kom også noen nye strømper til det spillet her. Og du kan da velge ulike farger på det. Kjolen som kom med det spillet her synes jeg var supersøt. Men jeg skulle ønske at vi kunne få en variant uten den vesten på her. Jeg tror nok at det kunne da blitt en av mine favorittkjoler. Men det er også en god kandidat til en favoritt. Med som den er fra før av og med da vesten på. Og den kommer da i mange forskjellige farger. Den her likte jeg veldig godt, men jeg også veldig glad i rødt. Og du kan i tillegg også få en ensfarge. Så som du kanskje ser, så er det veldig mye gult som kom i den pakka her. Gult er jo en veldig trendfarge akkurat nå, så om de som har laget de forskjellige fargene, altså de recolorene, til det spillet her, har vært bevisst på det eller ikke, det er ikke så veldig godt å si, men det er i hvert fall veldig mye gult, og det har jeg sett har vært gjennomgående på hele pakka her. Og for all del, gult er kult, og det kan være veldig stilig i forskjellige da, bygg. Alt i alt så synes jeg faktisk at det her er en veldig god pakke. Jeg har ikke fått testet ut gameplayen enda, men jeg har lest hva andre simmere har skrevet om gameplayen i pakka her, og de er veldig fornøyde med den. Og det du må være veldig, veldig, veldig obs på er at tørketrommelen er det farligste objektet simmene dine kan ha i huset, fordi den starter å brenne veldig lett hvis du ikke renser filtret på den. Så husk å rense filtret, eller så vil du skape en brand ganske så kjapt. Så derfor så håper jeg da at du vil vurdere den pakka her. Jeg gleder meg veldig til å teste ut mer fra den pakka her, og legg gjerne igjen i kommentarfeltet under her, om du har testet ut pakka, hva du synes, anbefaler du den til andre, og ikke minst husk å legge igjen en tommel opp om du liker innholdet mitt, og vær så snill, legg gjerne igjen en subscribe hvis du vil se mer av det jeg legger ut. Men da vil jeg uansett få takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!